Som Håkon Bleken, som har vært nevnt før her, han karakteriserer jo den norske kunstneren i dag som et salig kaos. Og det er jo fint, synes jeg. Altså, det er plass til alle sjangere, alle formspråk. Altså, det er et utrolig mangfold nå. Og, men problemet, altså utfordringen på den norske kunstneren er at i offentligheten så er det veldig trangt. Det er plass til kanskje en eller to tendenser om gangen. Og det er utfordringen, altså hvem er det som får plass? Og nå er det jo et